deg om det. Det er en tøtt. Det vil ikke være inn i bussen. Døren. Kaviar, men da tok vi baconost siden ikke vi hadde det, og pepper, og majones. Så da får du se det nå. En, to, tre. Var ikke det godt? Ida, du kan gå styr. Det blir veldig surt. Ok. En, to, tre.